må høre med LO her, fagforbundet. Det er på Arendalsuka. Ja, hvorfor er fagforbundet på Arendalsuka? Hva er deres budskap her? Vi vil vise at det lurt å være organisert I et forbund. Mm. Og da vi... Ja, dere har det I hvert fall forstått at mangfold og stor takhøyde en del av det som dere... Vi viser dere at vi samhold, at vi her for alle. Ja, for alle? Ja. Hvem som ikke velkommen I LO da? Alle velkommen så lenge man arbeidsaker? Ja, det mener jeg. Så lenge... Hva kan du hjelpe meg? Du mer på meg. Kan du ta intervjuet? For jeg ser ikke om en må egentlig gå. Hvorfor ikke? Bedre på kamera enn foran kamera. Ok, da vil du ikke være på kamera. Jeg må egentlig løpe. Det må ta stikk av, jo. Jeg filmer ikke imot deg nå, så... Men du vil ikke snakke med oss på grunn av at du ikke liker å være på kamera. Ja, men det greit. Det noen som har lyst til å snakke her, da? Jeg snur kamera mot meg, men... Det noen I fagforbundet som har lyst til å snakke med alternativ media? Ingen I fagforbundet som har lyst til å snakke med alternativ media? Jeg kan snakke med dere. Du kan det? Ja, kan du komme? Det blir så rød av lyset inni deg, kanskje? Jeg har med den. Hæ? Jeg snur sånn, ja. Jeg spurte han, nei han, sier jeg, hvis det var... Jeg skal prøve å snu det kameraet. Det bing ikke, han. Der var det, der var det. Kan jeg spørre hva det heter? Ja, jeg heter Roy Gyberg. Ja, ja. Fylkesleder I fagforbundet her I Alta. Ja. Det mangfold og toleranse en del av ingrediensene jeg har forstått på fagforbundet? Ja, så definitivt. Ja. Det handler jo både om altså medlemsmassen vår, som jo et bredt uttrykk for befolkningen, og så det jo også den tjenesten som veldig mange av medlemmerne våre jobber I. Skal jo ivareta spesielt folk I kommunene eller sykehusene. Hvis at det jo veldig mange, altså alle medlemmer I LO jo ikke likadan. Det forskjellige kulturer, raser, meninger, politiske ytringer. Det noen som ikke velkommen? Nei? Som velkommen som medlemmer, mener du? Ja. Nei, så å si ikke. Altså, vi har for så vidt paragrafer mot folks uttrykk på fascistiske og nazistiske holdninger som sperrer det. Ok. Om så langt I, altså, som yrkesaktive eller studenter eller elever. Hva fascistiske ytringer da? Hæ? Hva fascistiske ytringer? Det kan jo være for eksempel sånn fornektelse av holocaust, eller det kan være å støtte opp om på en måte fascistiske regimer, eller... Kan du nevne noen fascistiske regimer? Nei, som vi har... Finnes det et fascistisk regime på jorda? Nei, ikke et rent fascistisk regime som jeg kan se det. Det jo rart det noen steder man har noen tendenser. Hvis du skal nevne ett som liksom verst da, sånn... Som verst? Ja, hvis du skal ta ett regime. Akkurat nå så vel kanskje... Vi har noen afrikanske land som sliter litt med noen litt stygge diktaturer. Hvilket da? Nei, vi har for eksempel Niger nå, som okay. Hvor det har vært et statskupp. Så hvis det en innvandrer I Norge ja. Som støtter det nigerske regimet, ja. Blir kastet av LO? Nei. Okay. Ikke det I utgangspunktet, og det som jeg sier, altså det er ikke noen regimer som kan karakterisere som rent fascistiske. Nei. Så det vil jo eventuelt gå på det at man på en måte støtter en fascistisk omveltning I Norge eller noe sånt, men det et ikke problem, fordi at vi har jo ikke sånne saker. Har ikke sånne saker? Nei, vi har ikke sånne saker på hovedet. Altså, medlemmer eller aktuelle medlemmer som uttrykker den type ekstreme holdninger. Men hvis at det noen, la oss si at det noen som har enda mer kjenner til nordiske motstandsbevegelsen, ja. Er det du noen kategoriserer innenfor det som ikke velkomment? Vi har ikke lagt karakteristikker på det, så det handler om den enkelte persons opptreden. Mm. Og det handler om, vi har suspensasjons- og eksklusjonsparagrafer på dette. Nå har jeg vært I ledelse I 20 år her I Agder, og det har I løpet av de 20 årene ikke vært aktuelt å bruke de paragrafene. Så på en måte så det ikke problem. Ja, det nasjonalt så har det skjedd, vet jeg. Ja. Det som interessant det
hvis at lag så det definerer jeg kaller det DNM eller NMR som fascistiske holdninger som ikke ønsker der. Hvis at en person la oss si har vært medlem så har han la oss si for flere år siden vært nei, og så sluttet på grunn av at det ikke var noe for seg man da godtatt? Dette vil ofte håndteres av lokale fagforeninger I alle fall I vårt formel tilfelle her I Agder med mindre folk da på en måte opprettholder sin måte å agitere på og så videre så det helt, vil det være helt uproblematisk for oss her I Agder Bare kjenner jeg til et sånt eksempel I Trondheim da okay. Det kjenner selvfølgelig ikke detaljene til men da snakker jeg om min kone hun har vært medlem der ikke medlem, men hun har vært medlem på en arrangement for noen år siden så fant jeg til nei, det ikke noe for meg Og så det antirasistisk kjemper til til nyheter og fremmer dere siden de holdt med alternativ media. At hun nazist for at hun har gått vekk fra en bevegelse for lenge siden. Har det vært riktig da? Og hun har sagt at det der ferdig med. Har det synes det har vært riktig å ekskludere hun? Nei, så lenge du knytter til en spesiell historie så det jo veldig vanskelig å kommentere det. Men på så generell basis så... Så mener jeg, altså folk som har vært I berøring med den type organisasjoner eller på en måte andre mer, altså folk som da går ut og på en måte flagger en annen type ståsted, så jeg ser jo det helt super for oss. Ja. Vi ønsker jo at folk kommer til vett og samling. Ja, ja. Ja det skjedde jo det motsatte der da. Ja, det jo Og midt den nord var det som kastet ut da. Ja, ok. Ja, jeg kjenner ikke den Ønsker du å støtte Alternativ Media med 49 kroner I måneden? Send sms til 2003, kodeord AM49. For å avslutte avtalen, send AM49 stopp til 2003.